Velkommen til Gdansk. Byen også kjent under sitt tyske navn Danzig, og Polens sjette største by. Den hovedstad i det pommerske voivodskap og Gdansk erkebispedømme og har distriktsnivåstatus. Byen ligger ved elven mot Lavas utløp til Visla ved Gdanskbukten. Sammen med de to byene Gdynia og Sopot danner den storbyområdet Trippelbyen. Ja, Amelie, da har vi kommet til Puro Hotel. Ja. Her i Gdansk. Her skal vi bo til i morgen. Jeg kunne gått på det lenger. Ja, du kunne det, ja. Ja, jeg synes det var så flott her. Jeg var så leilighet og ser ut sånn. Ja. Det ser ikke verst ut. Skal vi ta et lite swipe? Skal vi se. Området rundt Gdansk var befolket av germanske gotere fra rundt år 0 frem til folkevandringstiden. Etter at disse ble fordrevet i folkevandringstiden, slo slavere seg ned i området på 900-tallet. På 1300-tallet var Gdansk en slavisk bosetning som kom under den tyske orden og forble frem til slutten av 2. verdenskrig en overveiende tyskspråklig by, da den tyske befolkningen bortimot fullstendig ble fordrevet og fratatt all eiendom. Byen har i løpet av sin historie vært møteplass for den polske, tyske, nederlandske, kasjubiske, jødiske og andre kulturer. Den verdenskjent som fødestedet til solidaritetsbevegelsen, som under ledelse av Lech Walesa bidro betydelig til jernteppets sammenbrudd i Polen og resten av Østeuropa. Under krigen ble Danzig annektert av Tyskland og fungerte som hovedstad i provinsen Danzig, Vestprøysen. Voldsomme kamper ved slutten av 2. verdenskrig utslettet nesten hele sentrum, men omfattende gjenoppbygging etter krigen har gjenskapt mye av den gamle bygningsmassen. Gdansk et viktig kulturelt og vitenskapelig sentrum og et betydelig transportknutepunkt i det nordlige Polen. En av de første krigsforbrytelsene til de tyske nasjonalsosialistene var drapet på 39 polske postmenn som forsvarte det polske posthus i Danzig. En av krigens første kamper utspilte seg også i Danzig, da det tyske slagskipet SMS Schleswig-Holstein åpnet ild mot den polske enklaven Westerplatte og innledet slik slaget om Westerplatte som polske soldater klarte å forsvare i nesten 7 dager. Så
Naszym patronatem zależy od zrzeszenia studentów. Ludzie w tak dramatycznych sytuacjach. I właśnie jednym z takich zwykłych ludzi był radmistrz Pilecki. Będąc Etter Tysklands anneksjon av Danzig begynte brutale represalier mot den polske sivilbefolkningen. Polakker ble enten arrestert, fordrevet eller myrdet. Det massemordet på den polske og kasjubiske intelligensen i skogene ved Piasnica et grusomt eksempel. Der ble det myrdet rundt 14 000 mennesker. En stor del av den polske befolkningen ble dessuten sendt til de nærliggende konsentrasjonsleirer eller til tvangsarbeid. Allerede siden 1936 hadde det tyske sikkerhetspolitiet observert byens polske miljøer og samlet inn informasjon som i 1939 ble brukt til å utforme en liste over polakker som skulle arresteres eller henrettes i operasjon Tannverk. Mesteparten av byens jødiske befolkning, som i 1939 utgjorde 9000 innbyggere, klarte å emigrere før represjonene begynte, men omlag 1000 av Danzigs jøder ble fanget og mistet livet i tyske konsentrasjonsleirer. Krigens slutt i 1945 begynte Tyskland å evakuere den tyske sivilbefolkningen fra Danzig. Mesteparten av innbyggerne klarte å rømme fra byen. Samme år ble byen etter Hitlers ordre utropt til festningsby, Festung Danzig. Etter fire dager med blodige og intensive kamper ble byen overtatt av sovjetiske styrker,
og overlatt til plyndring og ødeleggelse før den ble satt i brann. Under og etter beleiringen ble byens historiske sentrum så å si jevnet med jorden. Og av byens 12.600 bygninger ble 60% fullstendig ødelagt. Rundt 100.000 mennesker omkom. Ja, her er folk hjemmefra. De ser ikke vårt. Hallo. Jeg trodde dere skulle se kameraet. Jeg har stått der lenge. Marina, er vi på Golvasser? Nå skal vi spise golonka. Ja. Ok. Så får vi se da, om den smaker den her. Vet du ikke det? Jo. Jeg har ikke tvil om. Hvordan smakte golonka? Å, nydelig. Endelig fikk jeg den, og jeg har ventet på den fra fredagen. Ja, det er bra. Ja, den var veldig god. Kjempegod. Gdansk regnes som en av Europas vakreste middelalderbyer, og utgjør en viktig severdighetskompleks i midteuropeisk sammenheng. Dette til tross for at mesteparten av den historiske gamle byen ble gjenoppbygd etter den andre verdenskrig. Mot slutten av middelalderen ble Gdansk det viktigste kulturelle sentrum i Pommern. Anbefaler å reise en tur til Gdansk, og der finnes mange gode hoteller, og byen byr på et rikt utvalg i restauranter og kaféer. God tur!